da kan vi få lov å ønske velkommen til... Jeg har ikke laget dårlig stemning bak her nå. Sorry. Det som vi snakker om i Homecom. Ikke lek kriminell, du sjokkeringen. Som har makt over børsnoteringer. Hver bitte litt krivstikking mot tisiffret hvit snipping når slipset knytes i shipping. Er det ingen MMA eller kickboxing, bare blimbo. Økokrim er i strøket mitt som ding dong. Ingen tyster her, fru lurer på fordi jeg er innom. Men jeg mener. Ja, vel. Hvordan har det vært tilbake da, Kenneth? Kos meg nå. Nei, ja, det er det føler jeg skal være. Livet smiler. Livet smiler for noen dager til, og så er det hjemme og blir sett med til å grine, tenker jeg. Jævlig bra, nå var det bra. Og god sammen her. Mye god hopping. Det er sånn tips på nett her, vet du, om liksom rengjøring. Hva er det viktig å vaske seg bak øra? Det er jævlig viktig. Hva er det viktig for? Ja, for det samler seg gjerne med smuss og dritt. Det skal ikke være det, altså. Bare dyr og... Hva sier du? Hvordan var det? Så bra. Spennende. Det er varmt. Veldig vanskelig. Det er litt sånn her på vei baklengs ut døra da. Shut the fuck up. Shut the fuck up. You talking to me? You talking...